venner i Bibelselskapet, kjære bibellesere, og spesielt kjære katolske bibellesere. Jeg beklager at jeg ikke kan være sammen med dere denne kveld. Jeg er i Eschenach i Luxemburg på grunn av at bispekonferansen holdes her. Biskop Erik må snakke da også på mine vegne, for han har vært flinkere til å organisere sin hjemreise. Jeg takker Bibelselskapet for den store imøtekommenhet, og det ekstra arbeidet de har påtatt seg, muligens også de ekstra utgifter, eller ganske sikkert. Jeg håper at denne bibelutgaven blir til velsignelse, ikke bare for mange katolske hjem, men for alle som vil ha det som tradisjonelt har vært regnet som en bibel ifølge den fullstendige kanon. Tusen takk og gratulerer.